nesten en stil ved Tamara. Det er Oliver Lande med en åpen trepoenger. Den bør du treffe. Synd det for Olberg. Bra forsøk. Lang passning. Og Gilchrist. Bra gjort der av Joakim Aabel, som reddet den. Fikk passningen og sterkt inside av Rashid. Og legger 2 poeng der. Virker som Tromsø kanskje stresser litt mye nå. Vil gjerne få noen raske skåringer. Der får de en åpen treer. Og den treffer Johannes. Lang treer der. Og Rashid Worrell med retur. Sterk retur fra Rashid. Bra passning der til Lange. Og der er, oi, en fin blokk. Tilbake til Lange. Men da en ny Lange. Høyt og skytes til 3 poenger. Det bommes det på. Der er Worrell oppe og lett går mot kurven. Der får Lange midt i fanget, bommer på den. Der er Tromsø. Henrik Lange spiller ballen ut. Her må de... Oi! Lukter litt slakt av dette her allerede. Nå må Tromsø ta seg sammen hvis de skal få til dette her. Worrell prøver. Får snurra rundt på... Da får plutselig Brolin en liten på seg.